I 15 år har intrigene herjet på Hotel Cæsar. Kjærlighet og lidenskap er daglig kost på Norges mest berømte hotell, og skuespillerne husker godt sine mest romantiske øyeblikk på skjermen. Vi var jo par en stund, det var litt gøyalt. Det var høydepunkt. Det var til en del episoder, men det er jo alltid sånn på hotellet her, eller i denne serien, at allting har en ende, for det må finne på noe nytt, det må gå videre. Så jeg vil nok si høyderen var når forholdet vårt var på topp. Det var gøy. Da det var fremdeles var hyggelig. Ja. Jeg har nok sånn for min egen del romantikk i virkelige, den virkelige verden. Det er ikke noe problem, men for Jens August så tenker jeg vel det at det kanskje... jeg tror nok det er ålreit for den karakteren å ha ikke bare forretninger, så vi får følge med. Maybe something is happening soon. Vil du gifte deg med meg, Mie? Jeg traff deg. Rett i hjertet. Du og jeg. Du og jeg. Hvordan husker du din første romantiske scene på hotellet? Ja, det var med Goggen, spilt av Tarjei. Det var veldig, veldig fint, egentlig. Ja. Det var ikke noe sånn veldig pinlig, synes jeg, det hele tatt. Det er en del av jobben, så jeg tar det med ganske stor ro. Ja. Men det er ikke sånn at jeg... Det er ikke grunnen til at jeg har blitt skuespiller, at jeg skal få lov til å kysse med flest mulig menn, liksom. Men sånn er det. Første romantiske, jeg tenker bare på Jens August, vi har jo mest vært sammen med Jens August, men jeg var vel egentlig sammen med en som heter Oscar von Krona, spilt av Jesper Malm. Jeg husker at vi lå på noe sånn foran en peis på Rosengods, der hvor Eva vokste opp, og på noe isbjørnfell, og det var noe klinning og sånn. Da må man jo bruke av sine egne erfaringer da, og vært forelsket og hente frem de gode følelsene. Det er jo som å spille hvilken som helst annen scene, men henter ting fra det følelsesmessige biblioteket.